Det går mot slutten av dagen, og venterommet blir tommere og tommere. Men en deltaker sitter fortsatt og venter. Bjørn Erik har drevet med sang hele livet, inntil det plutselig en dag sa stopp. For ett år siden så var jeg med i en operaoppsetning som heter Carmen. Og da var jeg så heldig at jeg overbelastet stemmen under øving, slik at jeg klarte å miste stemmen. Da er det 30-62, Bjørn Erik Ulvatne. Det tok ca. 4 uker før jeg kunne snakke skikkelig igjen. Og jeg hadde både smerter og irritasjon på stemmebåndet. Og det er ganske tøft. Nå har jeg lyst til å bli sanger, liksom. Publikum er spent, dommeren er spent. Er du klar? Jeg er klar. Fjernar din, vær så god. Jeg er veldig spent på hvordan stemmen holder. Så jeg håper at denne sjansen på Norske Talenter kan være en mulighet for meg til å vise talentet mitt. Men jeg gruer meg. Hei, hei. Hei. Hva heter du? Jeg heter Bjørn Erik. Hva driver du med? Jeg synger opera og klassisk. Og hva skal du synge for oss her? Jeg skal synge Anthem. Lykke til. Ja, tusen takk. Du begynte forsiktig, og jeg tenkte, håpe at han klarer å løfte stemmen sin opp til de høyder som det krever. Og det gjorde du absolutt. Tusen takk! Fantastisk, og gud og godt det var når du kom på slutten der og fikk trøkka det ut. Da var det rett og slett fødsel av hele stemmen. Det du i tillegg klarer, som de færreste klarer, er at du holder gjennom hele veien med stemmen din. Altså, det ble en utrolig god og fin opplevelse av en talentfull gutt. Tusen, tusen takk. Ok, videre eller ikke videre, Jan Fredrik? Ja, sier jeg. Jeg sier også selvfølgelig ja. Jeg sier jo ja. Gratulerer, du er videre. Ja! Oh. Yeah.